Vi ser til Trond Nesbråten. Og så fra vestsida en Volvo Krabat V8. Her har vi selveste gutten. Han har kjørt fart i dag. Det er veldig, veldig bra. Han er sliten og svett. Det tyder på at han har tatt i. Vi ser at det er altså Trond Nesbråten fra vestsida. Volvo Krabat V8. Så har vi da nummer 6, som er André Bårdseth fra Griner. Han er en Deutsch. Her får det sånn, ja. Det er Hans Terje som kjører nå, ja. Riktig. Hans Terje Nesbråten, ja. Og her, ja. Her er det virkelig først på sakene. Hør den V8, ja. Fotfaste, skvis. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle si at det var en krus 80 i kraften nå, men det må jeg bare ta tilbake. Hans Terje Nesbråten, han har virkelig kvart fri på krabattene. Jeg tror det er farlig med Estre etter at jeg var her. Og så er det noe vanskelig teksttabler som du ikke skal valpe. Og ikke synkroniserte girkapselnerver, det er Rafael som... Der, ja. Der var det inntil og fått grønt lys, og... Vi ser at det er nummer 6, Anders Bårdseth, som har en klar ledelse her nå. En klar ledelse med Anders Bårdseth. Det er nå fra førstemasjonet. Dette er jo livsåret. Han får ikke på alle lenger. Jeg tror jeg var nede i en sylinder, og det skal være 8 år. Det er rett og slett ras. Eller ikke, om det ikke er ras, så er det i hvert fall et eller annet fattalt som har skjedd. Det skal lukke litt bare på ene siden. Her kan det være rett og slett sluttkjørt for Anders Bårdseth. Mens Hans Terje Nesbråten fra vestsida, han har godt drag på dekta, krabatten til. Han slipper helt løs i det han går i mål. Fantastisk! Her ligger det en ekstra piruett, og det er alltid gøy. Det er like stas hver gang. Om du ser piruett med en gammel Supra eller en gammel Volvo, det blir omtrent det samme. Piruetter er artig, og det ser ut som det er sluttkjørt her borte, altså.